Frelsestund nummer 8. Så det heter puraste og planlagt. Jeg har ikke nyskriva. Jeg køyrer og bare som vinteren blæser. Han blæser hver han vil. Du har ljau, ja, og du vet ikke hver han kommer fra, hver han fer. Du vet ikke hver han fer. Jeg vet heller ikke hver fer. Jeg vet bare til at jeg spenner seglen opp, og så ferie, ja, du vet det. Siglangas det. Ja. Fyrra Petrus brev, tror jeg ikke, det var det som jeg skulle lese, det var det som jeg sier for å lese, siste innslag. Fyrra Petrus, tror jeg ikke. Til Kristus, øysten hever øyna for lie fyrir synder. Hin rattvise fyrir hinnar avrattvise. Hin rattvise fyrir hinnar avrattvise. Han løy fyrir synder. Vars du, synd lovbrott. Det stendur ikke første Johannes brev 3. Første Johannes brev kom kjøtt. Første Johannes brev 3. 4. Hver som helst i fremur synd misbryter oss den lovene, til synd misbrødingen av lovene. Og det stendur ikke i Esekiel, han sval som synder, hun skal dodja. Ja. Og det vil si at vi brottsfolk, vi syndare, vi brauta Guds bo, og det vil refsa, lukka som brottsgjer vil refsa i samfunnet. Synd brottsverk, brottsgjer i møte gode, og som skal refsast. Men Jesus tok til refsingene på okken, for jeg frelse okken. Til vi kunne ikke frelse okken selv. Vi kunne ikke. Til så elsker jeg god heimen at han gav sin øyngytna son, til tess at hver som helst utrur og han skulle ikke glætast, men hava evet værande liv. Vi evet værande liv og i himmelen. Kom en geng av gudlgøten her, fai og et rygemannshus, a mansion. Mansion til å sort gigantisk, og det en villa, hvis man tar seg spangst, lett okon halda okon vekk fra sponskon og sånn brasse. Lett okon bruka gauførisk år. Rygmannshus. Det stendur ikke jeg og Hannes fyrstand 2. I Færsmunds hus er det mange rygmannshus. Jeg får et rygmannshus i himmelen. Og Jørgen har vært helt fattakker. Du er ikke vel pengen og alt det der. Det er alt færre bare. Jeg var ikke hver. Lett ikke uita til. Det får ikke. Men i himmelen er en evig skatt. Halleluja. To. Hva er det? Det er Kristus i øyna for, lie for synder. Hin rattvise fyrir hin avrattvise. Hvis øyn gjer okkurt fyrir en annan, så pjøvest det. Så er det sånn at han som han gjør det fyrir, pjøvest ikke gjør det. Hvis det er her avlagt i morgen at renna et eller annet maraton eller et eller annet som du skal, men du først ikke, eller du vet, jeg sier, jeg skal fære fyrir det. Jeg skal fære tøyna vekkene, jeg skal gjøre det fyrir det. Det kan være hvert som helst. Så er du leisgiven fra tøy, og han som gjør det fyrir det, han gjør det tøyna vekkene. Du først avgående av det, men du først altså. Det er som om du gjør det da. Og Kristus hever li for okkara synder. Tøy refsingen for okkara synd betalt. Hon refsa. Men varst du, selv om Jesus løy for allar hømsens synder, så kunne vi se av øyne kvann, varst du kvært. Valsignan øyde, trygg var Jesus, du visste ikke gjersta. Så kommer du å få refsing for tøyna synd, men du måste være fjaldur i Kristi. Du måste være ui hånden. Kom inn i ørskjena. Arn det blir regna. Kom inn i ørskjena. Arn dauma der kommer. Du du inn i ørskjena. Så vil du bjergaver. Ta først du har flottna. Ta i alt regnet kommer. Og du først at du først opp etter. Du vil riktig borster. Ta Jesus kommer etter. Halleluja. Og så vil alle høymen tuntur. Han får alle glætast altså. Og i elte.
og dupp, alt det der, splatt, 3 veralda bardei og alt det forskjellige, det var dupp, sånt saman, atter og fram, det var raketter iver her, dupp, alt bang, og øyle nei, og alt det forskjellige, og trångt, og høtten i av, og chop, her og der, det var og videre vekk, takk og lov. Ja, videre vekk, takk og lov. Flagget ta at ikke lost enda så det mitt der. Flagget ta, og to gåaste. Pole ta reiv. Ja, pole ta. Laudjeve ta fyrir dui. Og to gåaste. Tikkara helvetes pakk. Som vreka frelsena og Jesu Kristi og spotta. Til få rævelja refsing. Hebreabrev 2. Fra 8. Tog åtto vid at djeva tess møyra gjødla gætur etter tøymon tingunum som vi da var hørst, at ikkje av nøkron sinne vi skulle lete teg gloppe. Hva er det du hørst? Ja, hva er det du hørst nu? Etter innslag nummer 8. Heldur du affram a spotta, du fyrst du etter høttan og nyr høyda hola svarta helvete. Det kan sige der. Du vet året tala vi ønklun vær støvfast, og hverst misbrot og avlutne fekk og et rattvust lønar endurgjald. Hvordan skulle vi komast undan om vi vanskjetta det er vanvira til ikke skøyde så mikla frelso. Til at året talar vi ønklun vær støvfast, nå les etter fra vers 2, til at året talar vi ønklun vær støvfast, han sier bare til Gamla testamentet, og hverst misbrot og avlutne fekk et rattvust lønar endurgjald, heter under lovene, under Moses. Hvordan skulle vi komast undan? Hvordan skulle vi slippe undan? Om vi vanskjetta så mykla frelso, som i fyrstande byrja i at vera tala av Herren, og være stedfest okken av tøymon som hørte han. Hvordan skal du slippe undan hvis du skøyder frelsena? Vi løser her i Gjeringen av Apostlene 4:12, etter ikke annan navn under himmelen, givet middelmanna, hver vi vid må være frelst. Du måst være frelster. Det er ikke bare et tilpå, kanskje. Nei, du måst. Du måst være frelster. Og det er det ikke i jøkken kyrkjena. Til at du er kyrkjefolk. Til at du døypter, kommer over og fer tverfer inn i kyrkjena og knelar her og er med og signade og kører en runda vaffle i munnen der og gjør der en 12,5% Matteus og skålet det nir vi. Du er ikke frelster vi tog. I vrøver ikke. Da varst du vel kjolver. Du varst vel at du ikke er frelster av tog. Det er du ikke. Nei, du skal møte Jesus. Du skal øye han, kjenne han. Ta varst du at du er frelster, og du til lov til hjärsta, du støva brøytest, at du tilværa brøytest. Og det ble så dyrabart for der, at ikke anna og i heimen hever nekran tøtning i mån til det. Det vil omgant jeg avnokta Jesus. Han er det øynaste som er veldig en tøtning. Han er okkara frelsa. Ja. Kristus hever, 4 Peter brev 3:8, til byrjun av verset, vi enda vi tog. Til Kristus hever øyna for lie for sinter. Øyna for. Han gjør ikke atter. Han gjør øyna for. Lie for sinter, ikke søgnar, tøynar og møynar. Hin rettvise for hinnar øvrettvise, at han måtte føre okkon til Guds. Jeg vet ikke hvor jeg gjør det her, Johanne. Om tikkun som spotta, og ikke vil jeg takke møte. At det kom i min anta, at det kom i mitt hjärsta at lesa det fra Hebreabrevet 2, at det er en avværing til ankran. Vender du ikke om? Skøyter du ikke om Guds frelso, og du lustettes ned enn ta? Voit her. Voit her. Voit her.